Sivilingeniøren i 30-åra er på vei til foreningen Tryggere ruspolitikk. Det var hit han kom for å få testa narkotikaen han hadde kjøpt av sin faste langer. Men testen viste at det slett ikke var MDMA. Dermed kan det være et annet sentralstimulerende narkotisk stoff, potensielt livsfarlig. Det var et veldig stort sjokk, egentlig. Det kom fra samme kilde, som sagt, og vi hadde testa det i bruk personlig. Og det fungerte og kjentes ut som MDMA. Det var urovekkende å se at det var et annet stoff. Som vi ser her, så får vi ingen fullverdige treff på noe kjent stoff. Han kaller seg Eirik, er høyt utdanna, har fast jobb i Oslo og hører forklaringa om rusmiddelanalyse de foretok av den falske MDMA-en han hadde med hit. Bare på de to ukene tilbudet har eksistert, har de fått inn tre med falsk MDMA, og har sendt ut advarsler på sosiale medier. I utgangspunktet så er det farlig at folk putter ting i kroppen sin som de tror er noe annet enn det er. Både med tanke på hvordan det skal doseres, hvilke interaksjoner de har med legemidler og andre rusmidler, og også individuell sårbarhet. Det er alltid en fordel å vite hva man ruser seg med hvis man skal ruse seg. Venstre vil nå stille spørsmål i Stortinget for å få avklart hvordan regjeringa ser på rusmiddelanalyse, og om den vil støtte tilbudet til brukerne. Denne saken viser jo hvor viktig det er å teste rusmidler. Her er det farlige stoffer ute. Dette kan være med å redde liv, og det er definitivt skadereduserende. Redselen er å få i seg noe man ikke vet hva er, eller uforutsette hendelser.